Jo, dette jo, har jo vært et utfordrende og artig prosjekt å være med på. Det har det absolutt, så dette det råeste jeg har vært med på å montere, ja. Har det vært noen spesielle utfordringer underveis? Ja, det jo høyden da, og, og glasset, ikke minst, som jeg har vært forsiktig med, så ikke vi skulle være uheldige å knuse det. Hvor høyt selve heisjakten? Heisen beveger seg 50 meter, så totale lengden på sjakta nærmere 60 meter. Ellers er det en vanlig heis, bortsett fra at han går 3 meter i sekunde. Det er vel det raskeste vi har levert, i hvert fall her på Sørlandet. Hvordan vil du rangere denne heisen her i Arendal blant de du har sertifisert opp igjennom? Ja, det blir vel topp 1. Det er vel ikke mye som slår dette av det jeg har vært borte i hvert fall. Heisen blir godkjent i dag morgen, da? Ja, vi satser på det. Ja, det virker bra så langt. Så vi krysser fingrene for at alt går bra. Det var 20 sekunder, det. 20 sekunder. Og det fungerte greit? Veldig nydelig.